Ja, morgen. Morgen. Du for en. Jeg meg, og du deg. Ja. Ja. Du vet da. Jeg heter Bjørn Vidar. Ja. Vi heter Martin da. Ja. Det vet vel egentlig de fleste som ser på det her, sikkert. Ja. Vi har gått innkjøp av et kamera som Vart litt dyrt, men da må det. Det vart litt dyrt. vi har funnet ut det at hovedgreia at vi gjør dette da, det at vi skal sykle Birken. Ja. Jeg har vært dumme nok til å melde oss på Birken. Ja. Det startet med det da. Det var et veddemål vi ikke skulle ha gjort egentlig, men jeg husker ikke helt hva som skjedde der, men... Ja, nei, men det var i hvert fall så vi skulle sykle Birken da, så vi har fått meldt oss på Birken i, ja. Da, i 23. Og nå det at 2 måneder eller noe, ja. Og da i tillegg til at vi skal sykle Birken, så hørte liksom ikke det for oss, så ja. Vi skal gjøre det på gammel kombisykkel i tillegg. Så noen som vet hva det så det kombisykler, det sykkel med 2 gir. Fra 70-tallet. 70-tallet. Og ja da. Ikke noe komfort, egentlig. Nei. Så det nesten det dummeste med hele greia. Men vi har noe meldt oss på da, så skal vi sykle en runde da, tenkte vi at vi skulle filme litt da. Så det derfor vi filmer dette her, og derfor vi har startet en filmproduksjon. Filmproduksjon? Det jo for å begynne at vi skal sykle Birken. Egentlig at vi skal sykle Birken, men det verdt at hvis vi bare skal filme at vi skal sykle Birken, så blir det veldig lite filming. Ja, akkurat det. For det veldig lite, hva heter det, forberedelser til Birken. Vi driver med alt annet enn å forberede oss til Birken. Det kan vi kanskje gjort annerledes. Ja, og kunne nok ha begynt litt før, men, i og med at det snart juni. Det liksom truvideringer nå, som litt viktigere. Ja, ja, men det vi har truva på, det går fint. Vi skal, ja, vi skal prøve. Målet å komme i mål. Målet å komme i mål. Når det skjer, når det målet skjer, det jeg vet ikke noe å si, men hvis målet å gå ut. Målet å komme på Lillehammer. Ja. Men det ingen skam å bryte, eller? Nei. Nei. Men da har vi jo... Måtte du ha team da? Ja. Teamnavn. Teamnavn, ja. Og hva det vi her? Vi team Sullik, rett og slett. Ja. Hva Sullik, Martin? Kan ikke du si hva Sullik? Det vel egentlig bare oss, hør på å si. Det kan bare beskrive det sånn at hovedsullik sitter der, så jeg andre Sullik. Så har vi en tredje Sullik som også skal være med å sykle. Så vi da egentlig team Sullik, så det derfor der produksjonsselskapet heter team Sullik. For noen som vet, ikke vet hva det så ikke søk opp på dette. Nei, jeg trenger ikke å søke opp så mye. Men det, vi team Sullik i hvert fall. Ja. Så det... Ja, så da har vi egentlig funnet ut at vi filmer alt det andre vi gjør, i stedet ja, for å forberede oss til Birken. Vi har jo også funnet ut der da, etter at vi møter oss til Birken, at vi har jo også mye annet greier og sånne ting. Rask. Som er litt artig å drive med. Som gammel. Som er litt mer artig å drive med enn å sykle. Ja. Så det har jo liksom vært mye av det de siste. Ja. Det siste året. Siste ungdomsåret. Ja. Ungdom. Det er fort gjort at det blir lite sykling og mer gammel bil. Ja, gjør det. Ja. Men da skal vi vise frem resten av teamet her da. Ja, forresten gjør det da. Vi har jo med støtteteam. Nå har skjermen vært i svart nå. Ja, ja men da... Ja, men jeg ser ikke å filme. Der Jenny, tror vi. Tror vi, ja. Det er svart skjerm. Hun sjåfør for Team Sullik. Sjåfør og, skal vi kalle det da, lege. Ja. Helseansvarlig. Ja. Hvis det, og fotograf. Og helseansvarlig, ja. Helseansvarlig, ja. HMS-sjef. Hjertet sånn gammel, det var sånn gammel skrin fra 70-tallet. Ja. Som jeg har bak i bilen. Det sånn gammel sånn hjelpeskrin. Så hvis det skjer noe med veien, så har vi sånn skrin. Da kan du bare ta den delen. Ja, nå glemte jeg å vise frem det jeg skulle vise frem først. Da vi har gjort én ting for Birken som forberedelse, og det vi har fått lånt en sånn spinning-sykkel. Som ikke har brukt den? Som ikke har brukt den en gang, 2 ganger. En eller, ja, vi har prøvd den. Men det i hvert fall, er vi heldige så får vi med sjåføren i bildet her. Ja. Tror vi. Ja. Her har vi en Haugen, han rett og slett fanebærer. For Team Sullik og materialforvalter. Og skal stå for drikkeflask og banan. Det rett og slett det. Ja, drikkeflask og banan. Så har vi siste utøvende utøver i Team Sullik. Det Marianne. Hun den som har trent mest. Hun har vel faktisk brukt sykkelen litt. Ja. Så, men det ikke verst da at 1 av 3 har begynt å forberede seg.
Nei da. Ja, to av tre, for Jenny hun har øvd seg på å kjøre bil. Ja. Så... Og vi skal jo ikke kjøre hvilken som helst bil. Nei, vi skal kjøre den der Mercedesen som kommer litt ut I videoen her, etter hvert. Ja, så skal vi kjøre det oppå. Ja. Men da kan vi egentlig bare avslutte der, og så jo første videoen blir jo egentlig da at vi vant på flåklippaløpet da. Gjør det. Det blir jo sikkert, det jo greia med at det jo litt filmen litt, hva vi kanskje hva vi driver med og litt dette der da. Så da blir det vel mest gamle kjøretøy og opplegg rundt det egentlig, sikkert. Så du kan jo forvente deg det, for vi har jo kjøpt et kamera til over peng, mange flanker. Så det blir nok mer filming, altså, etter Birken også. Ja, altså, det, kamera koster mer enn det påmeldingen at Birken gjorde, ja. Og det jeg synes påmeldingen var dyr. Så det skal ikke se bort og slett å kjøre flere videoer, både før og etter Birken. Men da sier du ha det, og kameraet for nå da. Jo, og sier ha det. Ha det, på gjensyn.